Vi har mannskjene satt på du. Skal få gjøre mannskjene satt på. Jeg kan ta ut batterien og skal sette på lading. Så hvis jeg skifter så har jeg to andre batteri. Hvis du kan ta med batteri og laderen og sette dem inn på fellesrommet der. En kontakt i veggen der. Bare pluggen i. Hadde vært veldig greit. Men er det ikke noe som passer på seg? Jo. Det er tre til. Andreas. Jarneid. Og en til. Kjører du med siste? Ingar fikk bra i sporet, gjorde han ikke det? Han er på 90 år nå. Ja, han har gjort det bra han. Ja, absolutt. Absolutt. Bra det. Ikke verst er det her altså. Nei, veldig fint. Apart! Apart! Jeg mistet han mye. Uff, det var synd. Fint opptak også, vet du. Det var en fin opptak. Den slapp en når den kom inn. Over. Fuck.
foran.